og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. I dag så har jeg med meg en liten gjest. Jeg har med meg Fluffy, for vi skal da gjøre en liten video sammen. Vi skal da gjøre My Dog, eller My Pet, Picks My Makeup Challenge. Fluffy har da fått lov til å velge mine sminkeprodukter, som jeg skal sminke meg med i dag, og det blir veldig spennende. Hvis dere er spente på å se hva Fluffy har plukket ut, så er det bare å følge med videre. Ikke sant? Til brynsprodukter så har jeg to produkter. Da har jeg Makeup Mecca sin Perfect Brow Pomade. Og så har jeg Urban Decay sin Brow Beater. Vær så god! Da ble det Makeup Mecca sin Perfect Brow Pomade. Da har vi tre paletter. Vi har Anastasia sitt Riviera, Makeup Mecca sitt Rude Nudes og Morphe sitt Jaclyn Hill palett volume 2. Vær så god! Der kan du velge. Og det ble da Makeup Mecca sitt Rude Nudes. Og det er det faktisk en stund siden jeg har brukt, så det passer fint. Ok, da har vi tre par med vipper. Vi har Lurch Cosmetics i stilen Hollywood, Kago Lashes i stilen Jelly, Sweet Lashes i samarbeid med Diana i stilen South. Vær så god! Og det ble da Kago Lashes i stilen Jelly. Jeg har tre forskjellige primere her. Jeg har Linda Hallberg sin Infinity Glass, NYX Bare With Me og Urban Decay sin All Nighter. Ja, hei. Vær så god! Infinity. Nei. Da ble det Linda Hallberg. Fluffy, du skulle ikke ta alle tre da. Da har vi Anastasia sin Foundation, Fenty Beauty. Det ser ikke produktene sånn kjempegodt nå, men det ser det bedre etterpå. Og en CC Cream fra It Cosmetics, som er litt for mørk for meg, men jeg tar den med. Vær så god! Ja, vær så god! Og det ble Fenty Beauty! Ok, da har vi Jeffree Star sin Magic Star Concealer, Stay Naked fra Urban Decay, og Concealer fra Morphe. Vær så god! Det ble Jeffree Star. Jeg har Magic Star fra Jeffree Star, Huda Beauty sitt Easy Bake og Makeup Mecca What's Cooking Good Looking. Vær så god! Vær så god! Makeup Mecca! Liker du den leken her? Da har vi bronzer, da har vi Kat Von D sitt Shade & Light Contour Duo, Fenty Beauty bronzer og Kaja sin bronzer. Vær så god! Ja, det ble Kat Von D. I blush så har vi Anastasia sin Blush Trio i fargen Peachy Love, Makeup Mecca Blush i fargen Heartbreaker, og The Balm sin Frat Boy. Vær så god! Det ble The Balm. Du er veldig rask med å spise de godbitene. I highlightere så har vi Ofra i fargen Glazed Donut, Fenty Beauty og en fra Makeup Mecca. Vær så god! Vær så god! Fint, vær så god! Oi, ja. Da ble det Fenty Beauty. Da har vi leppeprodukter. Leppeprodukter var jo litt vanskelig. Da ble det Kaja Cosmetics sin liquid lipstick i fargen My Darling, Kat Von D sin liquid lipstick i fargen Witches, som er en svart, og Kat Von D sin Lolita. Se her! Vær så god! Oi, der ja. Da ble det Kaja Cosmetics sin liquid lipstick i fargen My Darling. Veldig flink jente. Da kan vi starte med øynbryn. Til øynbryn så valgte da Fluffy ut Makeup Mecca sin Perfect Brow Pomade. Og dere kjenner meg, jeg er ikke noe glad i å gjøre bryn på kamera. Så da kan vi gjøre det av kamera, så kommer jeg snart tilbake når jeg har gjort det. Da er bryna på plass, og vi kan begynne med øynene. Jeg skal bare prime og sette øyelokka først, og da bruker jeg min vanlige P. Louise base i fargen Rumor 1. Fluffy har da valgt Makeup Mecca sitt Rude Nudes palette. Ja. Den palettet her finnes ikke lenger, for det var limited edition i fjor høst. Men det ser i hvert fall sånn ut, og har masse fine farger. Jeg har ikke brukt det på en stund, så det passer veldig fint. Jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre, men vi prøver å se hvor vi ender opp. Jeg tenker å begynne med farge som heter Eye Catching, som er en lys lilla farge, og bare legger den sånn over hele,
Og jeg lot forresten ikke Fluffy velge fargene, for jeg ville helst velge de selv. Jeg vet noen pleier å la hundene eller kattene eller ja, velge fargene, men jeg droppa det. Legger egentlig bare den over hele lokket her, så det palettet her har egentlig sinnssykt mange fine farger, så jeg må bruke det litt oftere. Men grunnen til at jeg ikke bruker det så ofte til Instagram looks og sånt, er jo fordi det var limited edition, og jeg vil jo helst bruke mest mulig som er på markedet nå. Selv om jeg bruker noen ting som er limited edition i looks på Instagram også, så vil jeg helst prøve å bruke at dere skal kunne få tak i tingene da. Nå tror jeg at jeg går inn med fargen som heter Stripped. I don't know. Som er en mørk lilla farge. Og legger den med samme kost litt lenger ut på kanten. Så drar jeg litt av fargen bare sånn litt innover. Jeg tar samme fargen som er da stripped. Nei, noe. Og lager en halo eye. Så da bare legger jeg den innerst her, og blender den sånn oppover, hvis det ga mening. Kanskje litt feil kost å bruke til det, men jeg gidder ikke å finne fram flere koster nå. Det ser ut som jeg har fått blåveis, men det palettet her er forresten et veldig, veldig, veldig fint høstpalett. Jeg husker ikke helt nøyaktig når det kom ut, men jeg tror det var rundt høsttid i fjor. Ah! Stakk meg i øyet. Åh, great. Der ja. Ok, be right back. Ja, det gikk bra nå. Jeg måtte bare få sett litt på øyet. Nå har jeg forresten kuttet creasen. Eller kuttet på midten her. Så tenkte jeg å gå inn med fargen som heter Undressed. Som er en lys shimmer. Tenkte jeg bare å gå inn med den på midten her. Jeg har jo forresten bare tatt concealer her. Da har jeg gjort ferdig øynene, og tenkte å bare ta på litt eyeliner. Jeg bruker bare en type eyeliner, og det er Kat Von D sin Tattoo Liner. Jeg kommer ikke til å lage en winged eyeliner, men jeg kommer til å bare ta en liten strek, med tanke på at jeg skal på løsvipper, så liker jeg å ha en liten strek med eyeliner langs kanten. Vi går over på primer, og jeg bruker jo to forskjellige primere. Jeg bruker en poreprimer og en hydrerende primer, eller en primer som gir fukt. Fluffy fikk ikke velge hvilken poreprimer, men hun fikk velge den andre primeren. Den første primeren er jo da Make Up Mecca sin Mattifying Face Primer, og den legger jeg da bare der jeg har litt porer, som er på nesa og litt sånn på siden her. Fluffy valgte ut ble jo da Linda Hallberg sin Infinity Glass Primer. Multiprodukt, altså du kan bruke den som en primer, du kan få ansiktet, du kan bruke den for å toppe hvis du vil ha glossy lepper, eller hvis du vil ha glossy sånn eyelids, eller noe sånt. Jeg skal da bruke den som primer. Skal jeg være helt ærlig, så er ikke det her min favoritt primer. Jeg vet ikke hvorfor, men det er bare et eller annet med liksom med konsistensen og liksom hvordan det legger seg på huden jeg ikke er så veldig fan av. Føler den er veldig sånn silikonete på en måte. Og det er bare min mening da. Men det kan være jeg som tar feil. Det er bare ikke min favoritt primer. Men jeg liker den veldig godt til å legge på leppene hvis jeg vil ha litt glossy lepper. Eller hvis jeg vil ha litt på øynene og sånt, så liker jeg heller å legge den der i stedet. Foundationen Fluffy valgte er da Fenty Beauty, og dette er den matte foundationen deres. Jeg liker den veldig, veldig godt. Liker den litt bedre enn den andre foundationen, den jeg kjøpte i København. Den som er sånn hydrating, utrolig nok. Siden jeg har tørr til kombinert hud, så likte jeg faktisk den her. Så lenge jeg har en fuktig primer under, så føler jeg den her faktisk legger seg ganske fint på. Jeg har min i farge 150.
Et lite tips er å ikke ta på foundation, eller liksom dot ut foundation sånn som det her, og så gå og våte beautyblenderen din for eksempel, for da tørker den inn, og da blir den sånn flekkete, så ha beautyblenderen klar, og dampa allerede, for hvis du springer og gjør det med foundation rundt i ansiktet hos meg her, så kommer den til å tørke. Og da sitter du der med masse flekker. Det har jeg erfart. Den ser kanskje litt lys ut til meg. Men det er fordi jeg har studiolys rett på meg. Den legger seg ganske fint på huden egentlig. Veldig fornøyd med tanke på at det er en matt foundation. Så er jeg faktisk ganske overrasket over den her. Så I like it. Til concealer så valgte Fluffy da Jeffree Star sin Magic Star Concealer, og som dere ser så har jeg knekt stjerna på min. Jeg har forresten to av den her i to forskjellige farger, og jeg har knekt stjernen på begge to, for jeg har mistet de i gulvet, og den ene kom knekt i posten, som jeg sikkert kunne klaga på fra der jeg kjøpte den fra, men jeg gadd ikke for, det er jo bare en liten detalj. Jeg har forresten min i fargen C2. Det er jo da en veldig god concealer. Og så selv om jeg bruker Jeffree Star sine produkter, de som jeg allerede har kjøpt, så betyr det ikke at jeg støtter det han har sagt og gjort og sånt. Men han har gode produkter. Og jeg tror ikke jeg kommer til å kjøpe noen nye produkter fra han med det første. Men jeg liker veldig godt de jeg har da. Men det betyr jo ikke da at jeg støtter det han har sagt eller gjort, for det gjør jeg absolutt ikke. Jeg tror jeg tok litt mye concealer kanskje, men ja. Til settingpudder så valgte Fluffy da Makeup Mecca sitt What's Cooking Good Looking, og det er et av mine favorittpudder. Da bruker jeg bare en sånn liten puff. Jeg bruker den her fra Tati Beauty akkurat nå, til å bare sette under øynene, og så setter jeg resten av ansiktet med en kost. På en litt morsom historie, mens jeg sitter og tar på settingpudder her nå. Når jeg og Thomas var på ferie i Kristiansand en gang, for 2 år siden, tror jeg, så bodde vi på et hotell, og så hadde jeg med meg sminke som vanlig, og skulle sminke meg, for vi skulle ut og spise. Og på den tiden så brukte jeg RCMA sitt No Color Powder, som sikkert veldig mange har brukt eller prøvd, og det er jo da et helt hvitt pudder. Pakningen på det RCMA-pudderet her er jo veldig teit, det er jo en sånn stor boks. Jeg putta jo da det pudret ned i en mindre boks, eller litt av det, sånn at det skulle være lettere å bruke. Og så sitter jeg på hotellrommet og sminker meg, og plutselig så detter hele det pudret på gulvet. Og det var sånn typ teppe, sånn vegg-til-vegg-teppegulv. Så alt det pudret detter jo på gulvet, og det er jo kjedelig nok det. Men så er det jo hvitt pudder, så det ser jo ut som noe helt annet når jeg prøver å tørke det opp. Jeg håper ikke de som vasket det rommet trodde vi hadde drevet med noe sånt. For lite vet de at det var settingpudder. Jeg prøvde jo å vaske det opp, men jeg fikk ikke opp alt sammen. Så litt satt jo igjen. Det pudret så bare veldig, veldig feil ut der det lå på gulvet. Til bronzer så valgte Fluffy denne her fra Kat Von D, som er Shade & Light Contour Duo, som jeg kjøpte i København i fjor. Den er litt kald, så det blir nok en mer konturfarge. Men vi får prøve. Så bruker jeg den bare på en Morphe-kost. Det blir litt mer sånn kontur da. Jeg konturerer egentlig ikke så veldig ofte, men vi får prøve å se hvordan det går. Det ser ikke så ille ut. Til blush så valgte Fluffy denne blushen her, som er The Balm sin Frat Boy. Legger den bare der jeg vanligvis legger blush med. Det legger jeg litt sånn bare på de eplekinna, og så drar jeg den litt oppover. Jeg føler jeg må si det hver gang jeg sminker meg, men husk at jeg ikke er noe utdannet make-up-artist. Alt er bare lært fra YouTube og sånt. Til highlighter så valgte Fluffy Fenty Beauty sin highlighter, og jeg har den i fargen Mean Money and Hustler Baby. Så da blander jeg bare de to fargene.
har jeg bare tatt på øynskygge under øyet. Jeg vet ikke om det syns så veldig. Jeg sitter ganske langt unna, føler jeg. Så skal jeg bare ta på litt mascara. Jeg har bare en mascara som jeg bruker. Så jeg bruker jo da bare Makeup Mecca sin 5XL Volume Mascara. Ikke har nevnt, er at jeg har tatt vippeløftene. Så jeg vet ikke om det syns så veldig godt på kamera, men vippene mine er... Jeg har tatt både vippeløft og farga de. Det gjorde jeg på friske fjes, der jeg fikser bryna mine. Det gjorde jeg fordi jeg hadde lyst til å prøve og bare se hvordan det ble. For jeg føler vippene mine står litt sånn ut, i stedet for å gå litt sånn opp. Så føler jeg at de står veldig rett ut. Hvis det ga noe mening. Så da tok jeg vippeløft. Og det er jeg utrolig fornøyd med. Jeg føler at mine naturlige vipper ser ut som jeg har på mascara når jeg ikke har på noen ting. Jeg føler jeg meg litt freshe når jeg er på jobb og sånt. En ting jeg sliter litt med er når jeg skal ta på løse vipper. Jeg har ikke vent meg til at vippene mine liksom går mye mer opp nå. Så jeg synes det er litt vanskelig å ta på løse vipper. Det går seg til etter hvert, jeg er bare ikke vant med det. Jeg føler vippene mine ser ganske bra ut med bare mascara og egentlig. Vippene som Fluffy valgte ble da Cowboy Lashes i stilen Jelly, og jeg har de i en trepakk. Vippelimet jeg forresten bruker er Duo sitt sensitive vippelim, altså det grønne som er sånn brush-applikator, ikke det? Da har jeg fått på vippene, og mens jeg tok på vipper så stoppet kameraet mitt å filme, for det var tomt for minne. Så da måtte jeg bare gå og føre over til PC-en. Men nå... Jeg er tilbake igjen, og har fått på vipper som sagt. Til lepper så valgte da Fluffy Kaja Cosmetics sin liquid lipstick i fargen My Darling. Jeg tror den går greit med den øyesminken her. Ja, jeg tror det. Jeg elsker forresten applikatoren på den her, for den er sånn... Nesten litt sånn som Jeffree Star sin applikator, at den har en sånn bøy her. Den synes jeg funker veldig bra. Og så lukter den faktisk veldig godt. Det er ikke sånn kalmende lukt, men det er bare en god lukt, liksom. Disse liquid lipstickene her tørker ikke helt matt. Tørker litt sånn semi-matt, vil jeg si. Men de er utrolig behagelige å ha på leppene. Jeg har to farger. Jeg har denne her som er My Darling, og så har jeg en som heter Unique Angel. Dette er i hvert fall en kald, nøytral rosa, vil jeg si. Og som dere kanskje ser, så har jeg prøvd å overline leppene. Vet ikke om det blir noe bra, men... Ja, sorry hvis det er litt sånn rart lys og litt vanskelig å se. Men jeg har softbox her, og jeg har jo ringlys bak her. Men det er ikke alltid jeg orker å ta den ned fra det bordstativet og sette den på det store stativet jeg har. Og så sette den foran her. Det er ikke alltid jeg gidder det. Så bruker jeg softboxen min. Dette er da looken Fluffy kom opp med. Og jeg er ganske fornøyd, vil jeg si. Skulle hatt Fluffy her nå, kanskje. 2-6, så kan jeg hente henne. Sånn, da har jeg vært og hentet Fluffy. Hun er litt redd fordi hun har sovet. Den her ble da looken Fluffy kom opp med. Hva tenker du? Er du fornøyd med looken? Ble den sånn som du tenkte? Eller bare gikk du etter godbitene? Jeg har lyst til å nusse deg, men da får du leppestift på deg. For denne tørker jo ikke matt, som sagt. Så hvis jeg nusser deg nå, så får du på deg. Så det tror jeg ikke vi skal gjøre. Da håper jeg dere likte denne videoen her. Gjerne gi den en tommel opp. Gjerne kommenter og abonner. Og så prates vi i neste video. Ha det bra!